Dette kurset siste foredragsholder. Det er Willy Pedersen, som over 20 år har forsket på ungdom og rus. Helt til nylig så var det på NOVA, altså Norsk institutt for oppvekst og aldring, eller ikke det det heter. Men har nylig skiftet jobb til Universitetet i Oslo på sosiologi og samfunnsgeografi. Det er vel helt nylig at du har skiftet den jobben. Arbeidet, både doktorgradsarbeid og forskning, har knyttet seg spesielt til såkalte longitudinelle undersøkelser knyttet til ungdom og ungdomsforhold til rusmidler. En del av dette arbeidet er også utgitt i boksform. En bok som er nevnt flere ganger under dette seminaret, nemlig boka Bittersøtt, som jeg antar de fleste av dere har vært borte i, og sikkert også lest. Temaet for forelesningen i dag, det er rus og risiko blant ungdom i Nord-Norge. Og så var det kurslederes telefon, så var det ikke, nei. Ja, det som egentlig også gjenstår oss å si, det er at Willy tok doktorgraden innenfor dette samme problemfeltet så langt tilbake som i 1992. Vi gleder oss. Jeg er spent. Vær så god. Ja, det er veldig hyggelig å være her hos dere, både fordi jeg vet at gruppa som står bak dette gjør viktig og godt arbeid, jeg har hatt med dere å gjøre lenge. Men også fordi jeg var student i denne byen her, akkurat da universitetet åpnet, og det er omtrent akkurat 30 år siden. Og det betyr at jeg har vært litt en ganske mye eldre mann, og det betyr også at når jeg kommer og går i gaten i denne byen, så ser jeg en by som er veldig annerledes enn den var da universitetet åpnet høsten 1972. Det er altså en by i forandring, og det er også en verden i forandring vi lever i. Og det jeg tenkte skulle være ledetråden for dette innlegget, er nettopp noen temaer som vil kretse rundt dette. Verden er i forandring, det har dere helt sikkert hørt mange ganger i løpet av disse to dagene. Mer presist, på hvilken måte er den i forandring, og hvilken måte affiserer det denne landsdelen spesielt? Det vil være innfallsvinkling. Og jeg har faktisk ganske, tror jeg, interessante, helt nye, ferske data. Som, altså, jeg har bare sittet og kjørt om den siste uken, sånn at jeg er ikke så veldig innstillt på å publisere det helt offentlig foreløpig, men tendensen er såpass tydelig at jeg kan legge dem fram i denne sammenhengen her. Sånn. Så du vil få noen helt ferske, upubliserte nye bilder av situasjonen i landsdelen, basert på et veldig godt datasett. Men før vi gjør det, så tenkte jeg at jeg skulle først prøve å beskrive et par ungdommer for å prøve å få det litt konkret, som jeg selv snakket med for ikke så veldig mange år siden. Og så skal jeg prøve å trekke noen litt større historiske linjer, altså en sånn kort sosialhistorie i noen få minutter, for å prøve å plassere liksom vår samfunnsformasjon i et større historisk perspektiv. Hva har utviklingen innebåret de siste 50 årene? Og hva er på en måte den ytre store rammen vi kan legge dagens beskrivelser og de da som til som vil være veldig dramatiske endringene vi har hatt de siste 10 årene innenfor. Så det blir omtrent gangen i foredraget. Først vil jeg da si litt grann om to ungdommer og en forandring som vi mer presist kan tidfeste til en sånn rundt 1995. Så vil jeg prøve å ta noen lange historiske linjer. Hva er liksom kjennetegnene ved den norske samfunnsformasjonen og den for så vidt europeiske verdenssamfunnsformasjonen de siste 50 årene? Så vil jeg prøve å si noe om rusmidler i Nord-Norge og legge frem masse noen nye data. Pluss at jeg vil replikere noen data som jeg tror er belyst her allerede fra denne unge Tromsø-studien. Og så vil da det vi kommer til å konsentrere oss mot slutten, det er denne nye narkotikabølgen. Blant annet fordi Britannia snakket om alkohol, og
skjønner at også andre har nevnt dette tidligere, så kommer jeg til å legge mindre vekt på alkohol. Kommer til å si noe om det. Og la meg si at jeg synes da det på mange måter det viktigste, men det ikke det som hovedtema I dag. Den nye narkotikabølgen, hvordan den affisert Nord-Norge? Og det vi nå ser, det noe gammelt? Altså det en type problemer som jeg har sett I forskjellige variasjoner på 20, 30, 40 år siden, bare med et litt nytt ferniss? Eller det noe kvalitativt nytt vi I ferd med å se nå? Med andre ord, et annet formulert, dette tradisjonelle gamle grupper preget av psykosocial risiko? Eller det en ny og kul kultur, for å si det sånn? Da jeg først begynte å jobbe med disse tingene her, sånn, så sa min gamle professor på en psykiatri, hvor jeg tok doktorgraden min, han sa, Billy, det lett å forestille seg at dette du forsker på nå, det helt nye ting, men jeg skal si deg at dette folk jeg har sett tidligere. De har alltid fulgt oss, hele tiden jeg har jobbet med det feltet her, sånn. Og det primært det velkjente som kjennetegner dagens misbruk av narkotika. De ikke så veldig ulike de folka vi sendte til Oppstad andre steder for 30-40 år siden. Litt andre rusmidler, litt annen stil, litt annen frisyr og så videre, men dypt sett så det de samme psykosociale risikofaktorene som genererer misbruk, som har gjort det I løpet av de siste 30-40-50 årene. Det vil altså være noe av tematikken som vi ligger under her sånn. Dette riktig? Det sånn at min gamle professor kunne sette seg tilbake I stolen og si at du behøver ikke grunnen forskes veldig mye på virkeligheten? Dette vet vi fra før. Parenthes, nå skal jeg ikke nevne navn, men en av mine egne studier gjort på slutten av 50-tallet. Det tematikken vi skal kretse rundt, og da vil jeg altså først gi et veldig kort bilde av noe som noen av dere kanskje kjenner før, men bare replikere da to ungdommer som står sentralt til denne boka Bitterskjøtt. Og vi befinner oss da for en sånn 7-8 år siden, når jeg snakker med dem, men vi befinner oss 8-10 år tidligere da jeg først traff disse to personene. Jeg har kalt dem Gaute og Pia I boka her sånn. Og Gaute, han var en interessant kar. Hadde jeg hatt litt mer utstyr med, så skulle jeg spilt det han pleide å spille I skolegården på den skolen han gikk I Oslo, som da I slutten av 80-årene var en skive av et band som het Kraftwerk, Trans-Europe Express, som på en måte var det som kom til å bli house-techno-bølgen 7-8 år senere, men som han allerede da hadde denne høsten 87 på kassettspilleren I skolegården I Oslo, og hvor det samlet seg en 7-8 ungdommer I en kjerne rundt ham, og I en større krets rundt minst 10-15 andre. Altså Gaute var eksponenten for den kule kulturen på denne skolen I Oslo. Da jeg intervjuet ham samme høsten, så hadde han da barbert halve hodet, farget resten av hodet av håret blått. Og alle visste hvem han var. Alle visste at han var det kuleste av det kule på skolen. Og alle visste at han var den på skolen som røyka hasj og som pusha hasj. Og som var sentrum I denne opposisjonelle subkulturen. Så på en måte også stod I kontrast til det som ellers var det værende miljøet på skolen, nemlig et sånt miljø som han selv kalte på sossete, som også beskrevet I denne boka her sånn. Altså Gaute hadde kule klær, han hadde spesiell musikk, særlig dette Kraftwerk Trans-Europe-prosjektet som han drev gjennom og som var virkelig I front, fordi det faktisk viste seg å bli spydspissen til det som ble den populære kulturen over hele Norge 7-8 år senere. Vi skal komme mye tilbake til hva det egentlig drev seg om. Men han var samtidig altså mannen som drev fram hasjbruken, og I opposisjon til de andre på denne skolen, som egentlig var det bærende miljøet. Altså med hester, med mye penger, med feriesteder I Kragerø og Skjærgården, med en sossete stil, og Gaute fikk på en måte bekreftet sin identitet som noe helt annet. Så det var en slags tvetydighet av denne gutten. Jeg ble veldig fascinert av ham selv, men en veldig, veldig artikulert, morsom gutt som hadde veldig, det gikk veldig kjapt I hodet på ham. Men han var også veldig klar over at han lekte med noe som kunne være farlig for andre. Og farlig for ham selv. Så intervjuet jeg Gaute 7-8 år senere, 1995. Og det det jeg siterer litt fra nå I denne boka. Fra det kapitlet som heter
hardere stoffer, psykedelisk renessanse. Da bor Gaute I en liten leilighet I Oslo. Han kom fra en sånn relativt velstående familie, så han har fått hjelp til å kjøpe seg en leilighet. Og han forteller, når jeg spør ham om hva han gjør, så forteller han at jeg hasjpusher. Han forteller at han pusher til en 30-40 ungdommer, kaller dem alle bare gode venner, og veldig tett, som selvfølgelig I viss forstand ikke riktig, men veldig tett inne I hele den illegale subkulturen av rusmisbruk I Oslo. Jeg siterer litt grann fra hva han sier, og det et poeng som det mest interessante med ham, nemlig at han ikke har villet bevege seg helt ombord I den nye kulturen som har begynt å bre seg I Oslo på den tiden. Jeg siterer. Jeg spør ham, hva synes du om bruken av ecstasy? Så svarer han, helt jævlig. Se deg rundt, det jo bare et hav av zombier som kommer gående mens de knasker I. Idioter, siste sort. Jeg rører aldri stoff som kødder med det psykiske. LSD også jævlig farlig. En kompis på Gaustad, han trippet over med LSD. Tenk på hvordan det vil bli om noen år. Du vil møte et hav av psykotiske zombier på gatene. Det jo helt grønne, disse ungdommene som bruker det. Vet overhovedet ikke hva de driver med. Altså, du hører at Gaute på en måte en litt moralistisk person. Altså, selv om han da storpusher av hasj, tjente på den tiden 250-300.000 kroner, som var mye penger på å selge hasj, så han veldig bekymret for ungdommen, hvordan det skal gå med det. Så spør jeg, har du vært fristet til å prøve heroin? Aldri. E noe dritt, men det verste det heroin. Det megadritt, det gir kålrus. Du blir helt ape, du flyter rundt. Tenk på den som går på det I hverdagen. Kålrus noe jævla dritt. Det forresten mange åndelig lavere stående som driver med det. Altså, han også en litt sånn subtil fyr som gjerne vil tilhøre litt høyt I samfunnsformasjonen. Masse dritt og søppel flyter rundt ned på Grønløkka. Altså, nå Grønløkka veldig forandret I Oslo, sånn at på disse 6-7 årene så ville han nok ikke brukt det uttrykket lenger. Folk som på kålrus gir alltid faen I hverandre. Og så spør jeg, men amfetamin og kokain bruker du? Ja. Cola bra, det gir deg full kontroll. Du bruker det, du får full effekt. Så du helt fin etter en time. Du klar og åpen. Men både cola-rus og anrus egentlig hva du selv gjør det til. Cola bare får fram det som der fra før. Du I godt humør, så kommer du I enda bedre humør. Du I dårlig humør, så går det rett nedover. Kul dop bra hvis du selv kul. Amfetamin kan også være bra. Og så her kan du ha full kontroll. Du kommer inn I et rom, du ser med en gang hvem du liker og ikke liker. Du kan sitte der en halvtime, du sier ikke et ord, men du helt klar. Du har full oversikt over rommet. Du har full sansing på det som skjer. Det noe av det som fint med amfetamin. Du sanser uhyre bra. Det interessante med Gaute altså at han tilskriver disse forskjellige stoffene han bruker, forskjellige egenskaper. Og det klart at dette til dels ting han skaper selv. Altså han lager en slags store stilpakker. Han lager beskrivelser av hvordan stoffene virker, og han viser også hvordan de på en måte attributter til hele dette systemet av tilskreven stil, mening, som omgir ham. Altså heroin betyr noe for ham, noe lavestående, avhengighetspreget, destruktivt. Amfetamin og kokain atskillig med positive ting, men, hør hva han sier, du blir bare det du på forhånd. Du blir kul hvis du selv kul. Og her han for så vidt på linje med ganske mange ganske avanserte forskere, altså at det slik at rusmidlene I mange måter bekrefter eller forsterker aspekter ved ditt eget følelsesliv som ligger der fra før. Så Gaute interessant fordi han på en måte har et ganske godt blikk for mange av de virkningene rusmidlene har på oss. Men han også interessant fordi den store bekymringen hans, det ligger I dette med ecstasy, som akkurat kommet inn I Oslo på den tiden, som han veldig bekymret for og redd for. Altså han går ikke ombord på mange måter I den nye endringen som skjedde omtrent på den tiden. Med nye stoffer, det vi gjerne kaller design drugs, som da nå sprer seg I et ganske stort tempo, men som da gjør det I en kontekst hvor også andre stoffer kraftig I vekst. Så dette Gaute. En kar som representerer en rusmiddelkultur som på en måte kanskje gårsdagens kultur. Han en vegring mot å gå ombord I det nye. I klassen til Gaute så gikk altså Pia, som også har en fremtredende plass I denne boken sånn.
Hun var en atskillig mer usikker jente. Hun beskriver selv til starten av boka. Redd, ble utsatt for et voldtektsforsøk da hun var, eller en gjennomført voldtekt da hun var rundt 20 år. Hadde angst, depresjoner, hadde flere selvmordsforsøk, ble sittende i leiligheten sin hjemme alene. Og var redd helt til hun da brått en dag, omtrent på den tiden vi nå intervjuet Gaute, ble invitert med ut på et party. Og det kom til å forandre livet hennes. Det er altså slik at hun, til forskjell fra Gaute, gikk ombord langt på vei denne nye kulturen som utviklet seg på denne tiden i Oslo. Jeg siterer litt grann fra Pia også. Hun ble altså overtatt til å bli med på det som da ble kalt et housewarming party. Også hun i en litt sånn penere del av Oslo. Jeg siterer. Det var en kjempestor leilighet i Oscarsgate. Masse folk. Mange tok ecstasy. Jeg bestemte meg for å prøve, jeg også. En grønn pille som de kalte PT. Jeg tok bare en halv. Det tok en halv time, så kom det. Du kjente et brus gjennom kroppen. Ble varm i ansiktet. Det var helt fantastisk. Alle ble glad i meg. Jeg kjente varme følelser for alle de andre. De tok på meg, strøk meg over håret. Jeg, som bare pleide å sitte stille og høre på, pratet plutselig masse selv. Jeg var veldig åpen. Lo og hygget meg. Satt på fanget til folk, både gutter og jenter. Det var veldig intimt. Vi var sammen på en ny måte. Når du hørte på musikken, så hørte du alt det fine. Sansene ble skarpere, lydene ble annerledes. Du ser på hånden til folk. Du ser den på en ny måte, liksom. Så spør jeg henne, hvor lang tid gikk det før du prøvde neste gang? Neste dag ringte jeg til Tone og ville ha mer. Hun sa nei, dette kan være farlige saker. Vi må vente til neste helg. Jeg gledet meg som en unge. Fredag var det en ny runde. Like deilig. Tone og jeg hang sammen fra da av. Vi tok det hver kveld, hver helgen, hatt et halvt år. Vi var som ertevis. Full fart, begge med lyst hår, hennes lyst og flagrende mitt kortklipt. Vi feide rundt. Særlig på Oda og Svarte Katt. Traff folk, danset, pratet, ba om telefonnummer og ringte folk opp igjen. Jeg som hadde vært så genert, nesten ikke hatt noen venner, plutselig var jeg midt i det. Gutter sa jeg var tøff. Tone og jeg hadde smilerynker, sa gutta. Vi smilte hele kvelden, lo og danset. Altid masse folk. Jeg var lykkelig. Jeg tror aldri jeg hadde sex på ecstasy, det var liksom ikke viktig. Men hver fredag, ecstasy. Helst en halv hvit prins eller en halv rosa champagne. En sjelden gang kokain eller amfetamin. Så spør jeg henne. Opplevde du noe ubehag? Det skjedde først noe med Tone. Det begynte med at hun ble trist dagen etter. Hun ble vemodig, ingenting var gøy mer. Så en dag fikk jeg selv panikkanfall i en butikk. Jeg ble livredd. Jeg måtte ringe til søsteren min, som måtte leie meg hjem og være der hele natten. Kom meg til lege og fikk antidepressiva, seroxat. Da sluttet jeg tvert. Det var bra jeg klarte å slutte. Og så spør jeg henne, og merk det hun nå sier. Jeg spør henne, angrer du? Jeg vet ikke. Jeg fikk mange venner på den tiden. Fortsatt har jeg noen av dem. Jeg er mer med liksom? Nei, jeg vet ikke om jeg ville vært det foruten. Men jeg er glad jeg ikke startet før jeg var 21 år. Hadde jeg begynt da jeg var yngre, hadde jeg nok vært ille ute nå. Altså hun er veldig interessant i det siste hun sier, fordi hun vet altså ikke om hun ville vært dette foruten. Hun tenderer mot å si nei. Jeg er glad for at jeg fikk denne erfaringen. Og det er klart at hun brukte dette for å på en måte iscenesette seg selv på en ny måte, for å gå inn i verden med, i første omgang, et atskillig sterkere utgangspunkt enn hun opprinnelig hadde hatt. Så for henne og Gaute representerer begge disse rusmidlene en måte å orientere seg i livet på, presentere seg selv på, etablere kontakter. De etablerer på mange måter en hel pakke av elementer i en bestemt livsstil, som er grunnen til at dette også virker så godt, virker så sterkt, virker så kraftig i forhold til de relasjonene de har for en viss tid. Det er også grunnen til, som de som har lest denne boken, at jeg har kalt denne boken bittersøtt. Det søte, altså alle grunnene til at faktisk ungdom bruker rusmidler, og at stadig flere ser ut til å gjøre det på en slags rekreerende, eksperimentell basis, det har vi sett for lite etter. Vi har altså vært for lite flinke til å spørre hva i all verden er grunnen til at ungdom gjør det. Vi har vært mye bedre til å høre på alle farene forbundet med det, men det har, selv om det er viktig nok, så har det altså i for liten grad ledet oss inn, tror jeg, mot rusmidlenes hemmeligheter. Disse to er også interessante fordi de representerer ulike veier. For Gaute så ble dette et varig levesett. Han levde etter hvert av og for narkotika. Livet hans har nok gått relativt dårlig.
For Pia så ble dette en episode som kanskje i dag hun fortsatt vil se tilbake på som noe som var farlig, som kunne gått galt, men som alt i alt egentlig fungerte ganske bra for henne. Hun fikk kontakter, venner og så videre i den fasen her sånn. Jeg tror hun på mange måter vil snakke om dette her sånn, på den måten mange av mine medstudenter i Tromsø for 20-30 år siden vil snakke om hvor gøy det var å gå på Øgledalen eller Prelaten eller sånne steder som de pleide å gå. Men det også i den gruppen selvfølgelig var noen som ble hengende fast og ble værende i et for høyt alkoholforbruk over lang tid. Så det på mange måter det bildet vi ser i dag, to ungdommer som forteller noe om en forandring, som forteller noe om en verden som ikke var sånn for 5-6 år tidligere enn den perioden vi nå snakker om, som altså ligger en 7-8 år tilbake i tid. Noe som innebar en forandring som da kom kastet over oss tidlig på 90-tallet, og som på mange måter kanskje minner om den store forandringen vi så på slutten av 60-tallet. Hvor disse store, nye, illegale pakkene med utekultur, hasj og sånne ting, kom seilende inn for oss med et sjokk, som gjør at Stortinget ble redde, som gjør at politikere og politi, kanskje vil man i dag si, fikk tendensiell panikk, men som allikevel ikke ble det forferdelige scenarioet som mange hadde vært redd for, og som man kanskje også hadde en politikk for å takle, som var alt i alt ganske fornuftig, selv om denne politikken i dag begynner å endre seg nå. Men vi snakker altså da om to forandringer, på slutten av 60-tallet og på 90-tallet, og hvilke historiske linjer er på en måte de store rammene rundt dette? Hva slags verden, hvis vi skal male med veldig store bokstaver, er det vi befinner oss innenfor i denne fasen? For å prøve å besvare det spørsmålet, og nå skal vi altså over til liksom historieseksjonen her, budsjettet av endringen er nå over, så tenkte jeg skulle stille et spørsmål som ble stilt første gang i vitenskapelig sammenheng rundt 1920 av en slags psykolog som kom fra Tyskland til Norge noen år før han dro til USA og ble en betydelig forsker i sosialpsykologi som heter Meinert, og som da stilte dette spørsmålet som dere ser nå her sånn: hvem vil du være lik til vanlige norske ungdommer rundt 1920? Nå er det sånn at når man har spist en tung lunsj, så er det mange som blir trøtte. Så for å forhindre at dere er alt for trøtte, så skal jeg rett og slett da spørre dere, hvis ikke noen selv kommer på ideen om hva ungdommer svarte på dette spørsmålet i 1920, så vil det bli pekt på noen her, sånn at dere kan få angstlig våre litt grann opp i forsamlingen. Så det mye røkelaks og men altså, ungdom ble spurt i et spørreskjema, hvem vil du være lik? Og for å hjelpe dere litt på vei, så var det et veldig klart mønster i svarene, og det var en fire svar som var igjen, gikk igjen for nesten alle ungdommer i Norge, et bestemt utvalg i 1920. Hvem var det ungdommer ville bli lik? Altså, hvem ville de ta som rollemodell for hvordan de selv skulle forme livet sitt? Du tar høyre hånda i været her, sånn. Yes! Noen som var den nærmeste, altså mamma og pappa, vil du si det, i 1920, tror jeg. 1920, mamma og pappa. Det god svar. Mamma og pappa var viktige. Begge de to kommer inn i den eksklusive kretsen av fire foretrukne rollemodeller i 1920. Ja, men det var flere, det var to til. Ja, det er Kim kommet til å bli pekt på. Du med de plussene dine, og fingeren på... Yes. To andre. Søsken var ikke noen rollemodeller. Hva? Nei, det var ikke noen særlig stumfilmstjerner som hadde noen særlig gøy til denne tiden. Lærere var ikke noe særlig rolig. Hvis de var i stedet, men særlig yngste alle i klassen, ikke så mye at de kommer opp i kretsen av de fire. Ja, hadde du noe annet? Oskar Mathisen har ikke en bilde, nei. Men det nærmer seg litt. Ja, Bård der. Hva? Kongen var blant de fire. Kongen som hadde kommet til Norge og snakket dansk og var en ganske ung mann i 20, var blant de fire. Mor, far, kongen, og da mangler vi en.
Yes, Nansen var den fjerde. Det ikke så verst. Det ikke så verst. Ja. Her har vi hele galleriet av norske forbilder, rollemodeller i 1920. Altså, når vi plasserer de der sånn, så har vi en rundt 70-80% av det univers norske ungdommer ser for seg at gir rollemodeller, gir skript for å snakke sosiologisk, gir ideer for hvordan du skal forme ditt eget liv. Dette er interessant, synes jeg. Fordi det er selvfølgelig nettopp den lille krets av personer som du har sett fungere som lærer, som fisker, som embedsmann, som lege, som husmor for de aller fleste kvinners del. Men i tillegg så er det en slags høyere himmel. Det er noen som har seilt opp, som er, en som har kommet fra Danmark og blitt et nasjonalsymbol. Og det er selvfølgelig Nansen. Hvis vi hadde vært helt precis her, så ville det vært også mannen som er... står foran Odd Bergbygge, nemlig Roald Amundsen, var det også noen som foreslår. Men altså noen eventyrere som selvfølgelig fungerte også i nasjonsbyggingens periode. Altså, hva er Nansen, hva er Amundsen? Selvfølgelig personer som underlegger seg naturen, men som også er ikoner for den fremvoksende norske nasjonalstaten, på den måten også kongen var det. Altså, i det lille og i det relativt store, så er det en slags koherent helhet i verden disse ungdommene går inn i. De har rett og slett et ganske godt bilde av hvordan man bør leve sine liv. Så hvis dere prøver å tenke på dybden i dette, og nå snakker vi jo ganske mye om besteforeldre eller oldeforeldregenerasjonen til de som er her nå. Hvis dere tenker på dybden i dette, altså at det er et såpass godt grunnlag for å forme ditt eget liv på den tiden, så får dere, tror jeg, veldig mye historie inn i et nøtteskap. Men det mest interessante med dette er selvfølgelig at vi stilte det samme spørsmålet til norske ungdommer 75 år senere. Altså vi stilte det til de samme ungdommene som var med i den undersøkelsen som Gaute og Ida, nei Pia kalte vi henne, deltok i. Til 12 000 norske ungdommer så spurte vi dem da for noen år siden, hvem vil du være lik? Og hva svarte folk da? Da vi altså helt opp mot vår tid. Var det fortsatt disse svarene? Eller var det noe helt annet? Ja, skal vi prøve litt terror her igjen? Du med den spinne... Tror du? Ja. Ja, var det. Det spørs litt hvordan du stiller spørsmål. Så det er andre studier som viser en høyere andel, og så var det 3% som hadde fortsatt. Ja... Ja, var det svar på alt her, ja? En av de populære i vennegruppen. Veldig lite støtte for det, så det var 2-3% blant venner også. Madonna. Madonna var heller ikke særlig populær, men derimot så var det noen i den kretsen. Altså for å gjøre en litt lang historiekort, så var det enkelte idoler knyttet til film, til musikk, til idrett, de tre stedene. Men det var ikke veldig mange. Det var en rundt 10-12%. Og hvis jeg kommer tilbake til litt forskjell på gutter og jenter, som da hadde idoler av det slaget. Til film, musikk og til idrett. Men den slående hemmeligheten i disse dataene som gjorde meg ganske overrasket, den er ikke på sporet av det hele tatt. Tenk helt annerledes. Hvor gammel er de her? Disse er 12-18 år. 12-18? Ja. Ja. Det er riktig et stykke på vei, men likevel så er det i ytterkant av bildet. Det er liksom noen helt slående, mystiske funn, vil mange si. Men det er ingen som er på sporet av denne her. Tenk helt annerledes. Ja? Nei, Røkke var ikke ukjent. Røkke var ukjent på den tiden. Ja? Nei, det var noen få av disse idolene som var USA-spillende, så jeg skal vise det. Nei, vi må komme videre her. Det var rett og slett hovedfunnet var noe helt klin annet. Der kom det så vidt. Ingen, meg selv, var det viktigste. Ingen av meg selv dro omtrent 50%. Og så er det noen skuespillere og idrettsstjerner og musikkstjerner. Men ingen av meg selv er altså det mest slående her, sånn.
De som nevnte skuespillere, da var det guttene nevnte Arnold Schwarzenegger, Terminator på den tiden, og jentene foreslo Cindy Crawford, som altså da hadde vært underkrysreklame for Hennes & Mauritz på poster samme vinteren. Men det mest interessante er altså ingen om meg selv. Dette er satt opp litt gæren, fordi det er altså rundt 60% sier det. Slik at skuespillet blir stått på neste linje som mye mindre viktig. Og hva betyr det? Hva betyr det at Nansen, mor og far og kongen har veket for ingen og meg selv? Altså, det er ganske sterkt. Jeg ble ganske først sjokkert, rystet. Men i neste omgang, og kanskje litt pessimist, men i neste omgang så slår det meg at kanskje er ikke dette så forferdelig, hva skal vi si, inadekvat kanskje? Kanskje er det ikke lenger sånn at Nansen eller noen andre gir deg så veldig god oppskrift på hvordan du skal leve ditt liv? Kanskje har rett og slett disse ungene en intuisjon på at det er jeg selv som må lage mitt liv? Kanskje er det noe med at kanskje ville, altså for de rundt 1920, mor og far, har levd et liv som i hvert fall de forestilte seg at kunne gå omtrent ubrutt videre. Hadde far vært fisker, hadde far vært lærer, hadde far vært kommuneansatt, så kunne du kanskje tenke deg at det livet kunne omtrent gå på samme måte for deg også. Altså som i det store spelet av Tarjei Vesaas, for å si det sånn. Dette livet som har gått i mange generasjoner, det vil fortsette. Og disse ungene her sånn, de skjønner at sånn er ikke situasjonen lenger. De skjønner antageligvis at det er ingen som har oppskriften på hvordan du skal leve livet, selv om denne mannen har klart å komme seg nesten til Nordpolen, så er ikke det kanskje så veldig stor hjelp når jeg skal leve mitt liv. Det er kanskje den positive tolkningen av det. Når de sier meg selv, eller ingen, så er det mulig at de rett og slett også tenker på, altså de tenker kanskje mer konkret. Spørsmålet lød altså, hvem vil du være lik? Jeg tror at noen rett og slett tenker på hvordan du vil se ut, og at det var noe de ikke tenkte på for 1920. Altså være lik, tror jeg rett og slett de tenker helt konkret på, når de nevner for eksempel Cindy Crawford. Jo, jeg vil ha sånne pupper som Cindy Crawford da. Altså det er veldig mye som tyder på at fokus på kropp, på utseende, på ytre kjennetegn, og en god del andre ting som også tydet på det folk hadde skrevet i spørreskjemaene, tydet på at ideen om en slags rollemodell, et forbilde, har veket plassen for en idé om eksposisjon, om det å fremtre med bestemte typer ytre egenskaper i det offentlige rommet. Men dette er i hvert fall, tror jeg, et veldig interessant utgangspunkt for å prøve å tenke historie. For å prøve å tenke, hva er det ungdom i dag driver med når de lever sine liv? Når de for eksempel bruker rusmidler. Jo, det er en verden som da er annerledes, altså hvor persepsjonen av en selv og den plassen man selv har i livet er veldig annerledes enn den persepsjonen våre foreldre, våre besteforeldre hadde av sitt liv. Og den persepsjonen vi selv, i hvert fall når vi tilhører min generasjon, har av livet i dag i forhold til den man selv hadde for 30 år siden. Så dette er på en måte litt historie i et nøtteskal. Jeg synes dette bildet er veldig visuelt og veldig godt. Så ta det med dere. Altså, hvordan tenker ungdom om liv og fremtiden? Jo, det er mye mer ting som er i bevegelse enn det var tidligere. Hva har ellers da skjedd i den perioden vi nå snakker om? Da tenkte jeg at vi kunne ta noen helt korte trekk på hvilken sosialhistorisk utvikling vi har hatt etter hittil. Det første er selvfølgelig en kraftig velstandsøkning. Dramatisk, hvis vi snakker om perioden for eksempel fra 1950 og frem til år 2000. I tillegg så er det en definitivt kraftig velferdsøkning. Altså jeg har måttet lekt meg med tanken på å tenke over hva ville Arbeiderpartiets store kjempere som dannet partiet og løftet det fram til kraft og politisk innflytelse på 30-tallet. Hvis vi hadde forestilt oss den unge Einar Gerhardsen, den unge Martin Tranmæl, sitte og snakke sammen på slutten av 20-30-tall om visjonene for partiet og for samfunnet, så ville nok veldig mye av det de hadde snakket om vært knyttet til velstand, altså at folk skulle få bedre materielle kår, bedre boliger,
bedre kosthold, muligheter til ferie, muligheter til å ha et verdig liv ut fra de materielle forholdene, men i tillegg bedre velferd, bedre skolesystem, utdanning, muligheter for helsetjenester hvis de blir syke, økt hygienestandard, og så videre, og så videre. Altså, hvis disse hadde sittet på 30-tallet og fabulert om hvordan det og faktisk kunne, altså hvordan det faktisk kom til å bli på 50-60-tallet, så tror jeg de ville vært sjokkert, overrasket, og mye av det de forestilte seg ble nok faktisk også innfritt. Altså, det har vært en dramatisk velstands- og velferdsøkning. Det ingen tvil om det. Jeg tror ingen kan være uenig i det. Alle de reformene som utviklet seg på Norge, i Norge på 50-, 60-, 70-tallet, gjorde at man fikk en helt grunnleggende endret samfunnskonstruksjon. Det verdt å merke seg dette fordi at jeg tilhører en generasjon hvor vi tenkte nok at hvis man på en måte ble kvitt arbeidsløsheten, hvis folk fikk det bedre, bedre velferd, hvis man ble kvitt de sosiale problemene, økt feil bort fattigdommen. Altså, det er klart at fattigdom har fortsatt vært et tema i diskusjonen, men på en helt annen måte enn det det var for 30, 40, 50 år siden. Altså, det var fattigdom av en annen kvalitet på den tiden. Så jeg skal ikke gå så mye inn på dette, men det er klart at det har foregått en dramatisk velstands- og velferdsøkning, og det er veldig viktig å ha det med seg, ikke minst for folk som har en slags tilhørighet på en slags venstre side. Samtidig så har det i denne perioden vært en kraftig økning, og nå snakker vi om perioden fra 1945 omtrent, og fram til 1980 hvertfall, i kriminalitetsraten, i alkoholforbruket, i bruken av narkotika som kommer inn med et smell, altså midt på 60-tallet, i depresjonsrater og i selvmordsrater. Altså alt det vi vanligvis kaller på engelsk psychosocial disorders in youth, altså psykosociale problemer som særlig manifesterer seg i løpet av ungdomstiden, viser parallelt med at samfunnet blir bedre. Og det er det som er poenget her, sånn. Samtidig med at vi får det veldig mye bedre, og det tror jeg absolutt alle vil være enige på et eller annet plan, så får vi det mye verre. Det er altså sånn at kriminaliteten går rett i været. Alkoholforbruket, det fordobler og tredobler seg på 50-, 60-, 70-tallet, til det begynner å bli noe andre mønstre på 80-tallet. Vi får inn narkotika som et nytt, og mange vil si, stort samfunnsproblem på 60-tallet. Og de tidsserien vi har med depresjon, som er litt mer vanskelig å måle, men selvmordsratene som er knyttet til dette her sånn, er lettere å måle. Disse tingene viser alle med et veldig stygt utviklingsmønster i hele denne perioden her. Sånn. Det er særlig røtter og medarbeidere i en stor studie som har sammenlignet data fra alle europeiske land som konkluderer på denne måten her. Sånn. Men masse andre tidsserier peker i samme retning. Så er spørsmålet, hva kommer dette av? Hvordan kan vi... Dette er selvfølgelig på en eller annen måte tegn på mistilpassing. Altså at det går dårligere. Hvordan kan dette skje? Hvordan kan vi få det bedre og få det dårligere samtidig? Og da er det et nytt tema til frivillig eller tvangsmessig besvaring. Ja, du som lå så godt der, du kan kanskje starte. Hva er grunnen til dette programmet? Hvordan kan dette henge sammen? At det blir så mye bedre samtidig som i verden? Hvorfor begynner ungdom med narkotika og kriminelle handlinger og alt mulig samtidig som Martin Dramer og Gjørsen ville sagt at det er mye bedre? Altså et verdimessig forvitring. Når det er at du flytter de over tid. I stedet for finansen. Akkurat. Interessant svar. Altså det skjer noe med verdiene våre i løpet av denne perioden her sånn. Det blir opptatt kanskje ved noen sider av ting som dypt sett kanskje ikke er så viktige. Det er huset, biler, ja. Sånne ting. Ok. Det skjer en slags verdimessig forvitring. Verdiene, de gamle verdiene blir borte. Det er et interessant svar. Vi har noen forslag til svar her, eller på neste slide, men dette er alltid bare forslag på sånne ting når det gjelder samfunnsforskere. Så det var et interessant svar, synes jeg. Andre forslag? Ja? Ja, altså, dette med velstandsøkning har jo også sin pris. Altså, jeg tenker i forhold til
øke krav om omstillingsevne til mobilitet, til altså gammelt liv i samfunnet på en måte. Det gamle limet, tradisjoner, det som binder deg fast i samfunnsstrukturen forsvinner, erstattet av mobilitet, økende urbanisering kanskje for eksempel, altså at folk flyttes fra landsby da og til nye sammenhenger. Ja, skal vi se, er det, der var det en kvinne som tok ordet, ja. Hva er det kallet du, skal vi si noe? Ja. Nei, den ble jeg godt. Ja. I forhold til det du sa i sted om mor og far, det var viktige personer, så i et samfunn hvor kanskje foreldre blir mer opptatt og hvor mye forandring og at du ikke ser den fremtiden for deg som du tidligere gjorde på tidligere fallet da mor og far sto der og de var idealer. Mm. Så hva idealer du, hva fremtiden for meg? Mm. Altså du sier noe om idealer og fremtid, men også noe om familieendringer. Altså både verdimessige orienteringer hvor du har rollemodeller, men også at det kanskje skjer noe innen familien. Ja. Det er også interessant. Familien er viktig her, og det skal jeg komme tilbake til at flere har pekt på. Ok, men da synes jeg vi har fått ganske mye ting. Det har skjedd noe på verdiplanet, det har skjedd noe med tradisjoner som brytes, økt fleksibilitet, altså folk må omstille seg, og det skjer noe med familien og de verdiene som man håndheves av familien. Og skal vi se hva et forslag til en besvarelse ville vært ut fra et sånt vanlig sosiologisk samfunnsvitenskapelig perspektiv som har relativt god støtte blant annet i denne studien til Rutter og medarbeidere. Det første som er lettest å si noe om er hva det ikke er. Det er altså ikke sosiale problemer i betydningen det vanligvis gis. Og heller ikke da arbeidsløshet som ofte knyttes til dette. Det er det letteste å se på. Altså, arbeidsløshet var så å si fraværende i hele Vesteuropa i denne perioden her. Det er interessant derfor, når jeg husker tilbake til min studietid i Tromsø, hvordan vi var veldig opptatt av arbeidsløshet som nøkkelen til veldig mange av de sosiale problemene. Men ingenting tyder på det. Så det er det letteste å avvise. Det som da har, og det heller ikke fattigdom, til dels tvert imot. Altså det er noe sånn at velstandsøkningen innebærer økt kjøpekraft, og at for eksempel alkoholforbruket i veldig grad er knyttet til det å ha penger til å kjøpe alkoholforbruket. Sånn at disse negative bestemmelsene, som på mange måter er et slags angrep på den måten vi intuitivt tenkte på 30 år siden, de er de letteste å fastslå. Det er mye mer å si om dette, og det kan også selvfølgelig være et slags relativt fattigdomsbegrep og en del sånne ting, men hovedmønstret er nok at disse tingene har relativt liten betydning. Hva er det for noe? Verdimessig det som du pekte først. Det er klart at Gud forsvant langt på vei i denne perioden i folks horisont. I den første studien så var det faktisk ikke så få som heller nevnte Jesus da. Jeg vil leve sånn som, altså Jesus var en slags forbilde. Og hele religionens grep har selvfølgelig forsvunnet, og spørsmålet er om den har blitt erstattet av noe annet. Så verdimessige endringer er noe som åpenbart har stor betydning. Dårlig integrasjon som du pekte på, altså kraftig sentraliseringsbølge i hele denne fasen her sammen. Parallelt med dette så vil selvfølgelig de båndene menneskene har til sitt lokalsamfunn, sitt nærmiljø, blir svakere. Annerledes sagt, som Gro Harlem Brundtland pekte på, nabokjerringa forsvinner. Så liksom lim i integrasjonen i samfunnet har helt opplagt blitt svakere i denne perioden. I tillegg så skjer det noe i familien. Da jeg gikk på skolen selv, på slutten av 60-tallet, så var det 6 parallelle klasser på den skolen jeg gikk. Det var én jente som hadde skilte foreldre. Skilsmisseraten har gått rett i været, og det viktigste med det tyder mye på, det er ikke, altså skilsmissen er ledbare som traumatisk faktor. I dag er det rundt 1 av 3 ungdommer som vil oppleve at samfunnet brytes gjennom oppveksten. Men det er rett og slett, ser mye ut til, rett og slett dårligere tilsyn, dårligere kontroll, dårligere tilhørighet for veldig mange av de ungene som opplever det. Så alle disse tre områdene her, sånn, som dere pekte på, er svært viktige. I tillegg så er det kanskje noe som kan knyttes til en slags særegen ungdomskultur som utvikler seg i denne perioden her. Sånn. Det startet på 50-tallet. De fleste vil tidfeste dette til noe sånt som
Rock Around the Clock eller något sånt som husker fatteren på den inne på och som blev vad? James Dean. James Dean, ja, väldigt rotlös ungdom, filmene på 50-talet. Och efter vart då denna kraftiga uppsving av den kulturen knyttet till Beatles, Carnaby Street och sånt. Så denna kulturen har nog också då i sig tolkningar av världen hvor normer settes på prøve, hvor risiko, spenning og etter hvert også bruken av rusmidler blir en del av et slags alternativt system som er ganske annerledes enn det verdisystemet som var knyttet til gårsdagens samfunn. Så jeg tror veldig mange vil si at det er på disse områdene er sånn, som på en måte, hvis dere tenker dere om, er også en slags konkretisering av det vi så på den forrige sliden. Altså at ungdom fra å ha en slags helhetlig, koherent verden hvor de vet hva de skal gjøre og hvor de bør dra, så er det på mange måter et slags tomrom. Altså, ting forvitrer, man flyttes fra de stedene man har tilhørighet, familien fungerer dårligere, mindre tilsyn, mor og far blir fjernere. Altså, det er et slags... Moderniseringen innebærer det den viktige sosiologen i dag, Anthony Giddens, kaller en slags mangel på forankring, disembedding. Altså du løsrives både verdimessig og faktisk gjennom desintegrerende mekanismer fra ditt nabolag, fra den livssammenheng som tidligere ga deg retning. Det er på mange måter det som ligger i dette svaret. Jeg har ikke noen forbilder. Så her har vi på mange måter en rammen rundt, og oppi dette kommer da en kraftig, sterk ungdomskultur med masse symboler og masse fortellinger om alternative måter å gjøre ting på, som ungdom kan identifisere seg veldig sterkt med. Da skal vi da ta en liten pause, men før det så skal vi bare si litt grann helt kort litt om hva som skjer nå, skal vi konkretisere dette. Så vil vi se at det er en økende globalisering over hele verden. Det er noe av de siste 50-10 årene, så er det veldig mange som har pekt på det. Altså at verden bindes sammen, økonomisk, politisk, kulturelt. Det er i tillegg sånn at du opplever en slags konvergens mellom forskjellige land. Altså at landene blir likere. Det typiske mønstret i rusmiddelundersøkelser fra de siste årene er at de lokale forskjellene utjevnes. Altså for eksempel i Norden så er det innebåret at Finland og Norge har økt rusmiddelmisbruket relativt, bruken av rusmiddel relativt mye, mens de tidligere har vært en slags perifere nasjoner i nordisk sammenheng. Så fellestrekkene mellom Norge, Sverige og Danmark er det mest typiske på dette feltet her. Sånn. Og det samme ser du i at tradisjonelle vinland som Frankrike og Italia reduserer vinkonsumet noe, øker ølkonsumet. Slik at, altså, for å si det enkelt, verden integreres både politisk, økonomisk, men også med henblikk på vaner og særegne preferanser på rusfeltet, for eksempel. Vi blir rett og slett alle likere etter hvert som om disse prosessene utvikler seg. Også innen land, det skal vi snakke mer om senere, så ser vi en sånn tendens til konvergens, altså at tradisjonelle utkantområder blir likere et slags nasjonalt gjennomsnitt. Man tror vi kan forvente at Nord-Norge blir likere tunge regioner i Øst-Norge, for eksempel. Og at Vestland også tar preg av de generelle nasjonalmønstrene. Rural-urban dimensjonen blir svakere, så det er ikke så stor forskjell på utkant og sentrum lenger. Og alt dette gjelder også rus. Det er hypotesen, og jeg skal gå litt mer inn på etter hvert. I tillegg så finner vi altså da at disse musikkbaserte russubkulturene, at de får vinner terreng også i andre land enn der de opprinnelig fikk fart. Altså veien fra New York til London er kortere, men veien fra Oslo til Otta eller Sortland eller Balsfjord er også kortere. Så at dette er hovedbildet som kanskje særlig de siste 10 årene utvikler seg, en slags integrering, felles kultur som utvikler seg. Og før vi tar ferdig, så skal jeg bare si hva jeg skal bygge på videre.
Når det gjelder generelle datakilder som vi skal basere oss på, så det en del surveys. Salg av alkohol, salg av data om beslag av narkotika og overdosedødsfall. Og i Norge så har vi relativt gode bilder her sånn. Men jeg skal mer spesifikt gå inn på en studie som heter Ung i Norge, som en stor og mykonell studie hvor vi har fulgt ungdom i nesten 10 år. Hvor vi har ganske sterke nasjonalt representative data. Fordi dere allerede har sett en god del av denne Ung i Tromsø-studien, så skal jeg ikke si noe særlig om den. Bare repetere høyde, altså de viktigste punktene. Men denne Ung i Norge, hvor det altså fulgt av et stort utfall av norske ungdommer over 10 år, hvor vi også har data fra Nord-Norge, så kan vi sammenligne Nord-Norge i dag med andre deler av Norge. Og der, det kommer jeg til å legge på noen data om, og de er tidlig publisert, så der kan dere få lov til å få et første glimt inn i noe som vi kommer til å publisere litt senere. Vi har også en del andre data fra NOVA som vi kan trykke på. Men før det så skal dere få en pause på 10 minutter, tenker jeg. Vi begynner 3:55. Det jeg beskrev var altså at vi hadde noen ganske store store datakilder fra normalbefolkningen. Altså det vi har gjort i disse studiene vi har, det å følge vanlige norske ungdommer, ikke slike som oppsøker behandlingsapparatet, barnevernet, psykiatrien og så videre, men helt alminnelige norske ungdommer, og på den måten belyse hva som rører seg i de vanlige befolkningssegmentene. Og dette er dette Unge Norge-datasettet, det er et veldig sterkt datasett, altså vi har klart å følge veldig mange, vi har hatt en responsrate på opp mot 90 i store deler av perioden, så vi har i internasjonal sammenheng ganske gode data å bruke her sånn. Og hva er det vi da ser som hovedmønster når det gjelder hva norske ungdommer kommer borti av rusmidler? La meg først referere helt kort det. Det vi ser er røffelig 6 typer rusmidler norske ungdommer i dag kommer borti. Det er da alkohol, sigaretter, hvis vi kaller det et rusmiddel, hasj, amfetamin, MDMA, ecstasy og heroin. Det er de viktigste rusmidlene. De som vil se på detaljer etter kan lese i Bitterskjøtt eller andre steder, så jeg skal gå så mye inn på hva slags forekomst det er disse tingene, men la meg heller si det sånn at jeg har vist denne sliden her sånn ganske mange ganger opp gjennom årene, siden vi begynte å observere omtrent disse mønstrene. Den store endringen er jo da MDMA som kom inn for rundt 10 år siden. Ellers er dette mønstret som vi har sett i 20 år. Jeg spurte ofte tidligere folk av den type oppgaver jeg har gitt dere tidligere i dag, hva slags rangering vil dere sette på disse stoffene? Hva er viktigst? Og når du spør vanlige norske foreldre, folk som jobber i helse- og sosialsektoren og sånne ting, hva som er viktigst, så var det faktisk for en del år siden ganske mange som svarte amfetamin, heroin, kokain kanskje, nevnte noe om. Og det ser man sjeldnere i dag. Nå vil faktisk de aller fleste, og kanskje gjerne i litt mindre kvalifiserte forsamlinger enn denne, så vil de aller fleste si at det er alkohol som er viktigst. Og etter hvert vil en del si at sigaretter er også temmelig viktige. Og det synes jeg interessant, altså mønstret er at persepsjonen hos folk flest, det er på mange måter litt bort fra det fjerne, altså kokain som veldig mange snakket om på 80-tallet, som det aller farligste rusmiddelet norske ungdom kunne komme bort til, som selvfølgelig var bare sprøyt. Men fordi det var veldig mye fokus på dette avisen antageligvis, så har nok, tror jeg, det har skjedd en sånn realistisk vending av blikket inn mot en selv og ens nærmiljø. Altså man snakker ikke bare i kulturelle stereotypier om det som ble fortolket som farlig av avisen for eksempel, men man prøver å løfte dette i økende grad inn mot seg selv, og jeg synes det er en heldig utvikling. Jeg synes det er veldig fint at det begynner å bli en økt realisme om de tingene som er de fortsatt største og viktigste tingene blant vanlige norske ungdommer. Likevel så er det altså flere ting vi ser. Vi ser da hasj som har blitt stadig vanligere, kraftig økning av hasjbruk de siste årene.
Og ikke minst så ser vi her at denne forskjellen mellom by og land ikke visket ut, men den har blitt mye mindre enn tidligere. Vi ser at amfetamin har økt mye, så kom tilbake til hvordan bildet for Nord-Norge der sånn. Vi ser at MDMA ecstasy har blitt introdusert for rundt 10 år siden, og har fått et fotfeste i nok så vanlige norske ungdomskulturer. Vi ser at det har vært en kraftig økning i bruken av heroin, klart fallende priser, antagelig rundt en fordobling av antallet injiserende misbrukere i Norge over de siste 10 årene omtrent. Så på hele dette bildet her sånn, så er det et ganske negativt bilde vi må kunne si og ha sett de siste 10 årene. I tillegg så er det andre ting vi finner i disse studiene. Vi finner noe sniffing som kommer og går. På lokal basis varierer dette ganske mye. Ofte ganske unge ungdommer. Vi finner litt kokain. Mange spår at det blir mer kokain i Norge i årene som kommer. I England har du fått en kraftig vekst i kokainbruken. Vanskelig å vite. Kokain har aldri blitt så populært i Norge som man har spått. Og man har spått det at det skulle komme inn rundt 20 år. Noen sier i dag at i dag er det faktisk kommet til gode kokain i Oslo-regionen. Vi får vente litt nærmere og se hvordan døgnfremtiden. Vi finner i ganske høy grad legemidler, og i den boka mi så har jeg et kapittel som heter Mammas Valium. Det heter det fordi at veldig mye av legemiddelbruken, den stammer fra foreldres egne kilder. Det gjelder jo særlig psykofarmaka, altså benzodiazepin-gruppen, legemidler for søvn og angst, uro. Det er ganske viktig, og det blir da for de fleste som får et tyngre rusmiddelproblem, så vil det normalt melde seg bruk av piller av ymseslag, føles i. I tillegg så er det et nytt mønster at vi finner ganske mye anaboliske steroider. Dette er jo ikke stoffer som har rusvirkning, men du finner faktisk ganske mye anaboliske steroider i randsonen av særlig mannlige misbrukermiljøer av rusmidler. I Oslo så finner vi dette knyttet til helsestudier i Indre Oslo og Øst særlig, hvor det er unge menn som bygger opp en røff, farlig kropp, og som også har en veldig uryddig livsstil. Altså det er ikke primært gutta som går langrenn i Finland, eller driver vektløfting i OL, som er de store brukergruppene av anaboliske steroider. Det er aggressive, unge, voldelige menn, som, jeg vet ikke hvordan det er i Tromsø med dette, eller i andre land i Norge, men i Østlandsregionen og andre norske byer, så ser du dette veves inn i et veldig farlig og voldelig nytt rusbruksmønster. Så samvariasjonen mellom bruk av amfetamin og anaboliske steroider er faktisk ganske høy. Så det er liksom hovedbildet vi finner når det gjelder rusmidler i Norge. Takk.